Fatimas hemmelighet av Walter Wiik. Lest av Eva Dons for Fono forlag. Søndag kveld. Jan merket at han hadde et myggstikk på leggen. Etter at han hadde slukket lyset. Etter at han hadde snudd seg inn mot veggen. Etter at han så smått hadde begynt å kjenne søvnen komme krypende, merket han det plutselig. Det klødde på leggen. Det var nok et av årets siste myggstikk, tenkte han, og lurte armen ned og klødde seg. Det kjentes godt. Det minnet om sommeren. Nå var det slutten av august alt, og snart ville det være slutt med myggen. Så ville etter hvert all brunfargen på kroppen forsvinne, og det ville komme regn. Han sukket. Det hadde vært en fin, lang sommer. De hadde vært på campingtur, han og moren og faren. De hadde vært på den samme campingplassen i så mange år etter hverandre, at den nesten var som et fast sommersted for dem. Jan hadde en egen sommerkamerat på den campingplassen. Og så var det like ved havet. De hadde vært mer ute i vann enn på land nesten. «Bader dere mer nå, kommer det til å gro fiskeskjell på ryggene deres», hadde faren han sagt. Det sa han hver sommer. Jan sukket igjen. Han kjente at han ikke kom til å få sove på en stund. Lydene fra gata kom inn gjennom det myke augustmørket i rommet. Noen menn sto og kranglet oppe på hjørnet. En bil ruste motoren sin og kjørte bort. Et stykke lenger borte kunne han høre lydene fra en trikk. I morgen var det mandag, og skole igjen. Jan hadde gått 2 uker i 4. klasse. Egentlig var han 11 år og skulle ha gått i 5. Men Jan hadde begynt 1 år for sent på skolen. «Gutten var ikke skolemoden», pleide faren hans å si hvis noen voksne spurte om akkurat det. «Og så var det så hyggelig å kunne ha ham hjemme 1 år lenger», pleide moren hans å tilføye raskt, mens hun strøk Jan over håret. Han likte ikke at hun gjorde sånn, i alle fall ikke når folk så på. Jan visste godt at det faren hans sa ikke var den egentlige grunnen til at han hadde begynt 1 år for sent. Men den egentlige grunnen ville han ikke tenke på. Han kunne høre foreldrene pusle rundt i leiligheten. De var tydeligvis ferdige med å se på TV for kvelden. Radioen på kjøkkenet sto lavt på, og de drev visst og ryddet opp. Søndagene var alltid hyggelige. I dag hadde de tatt med middagen ut i bakgården og spist ved det lille bordet der. Etterpå hadde Jan sparket litt ball mot veggen for seg selv, før han gikk opp til foreldrene.